Ja. Den kulturministeren vi har nå, hun poppis blant mediefolk? Nei, det hun ikke. Men hun gjorde, med det hun gjorde I går, ved å signalisere moms, null moms, blant annet, så ville hun bli mer og mer populær. Så jeg tror ikke, men hun har ikke gjort noe som skadelig for, for norsk mediebransje heller. Jeg tror den allmennkringkastermeldingen som kommer, den blir viktig, hvordan den blir innrettet. Og så tror jeg først og fremst det blir viktig hvordan markedet går, og hvordan den støtter markedet etter hvert. Altså, husk at den krisen som Hvis det krisen da, som I markedet, det ikke politiker skapt. Den skapt av bransjen selv, eller av teknologi som har kommet inn. Og det bransjen selv som må klare å finne ut av den. Og så det opp til henne å støtte opp under det. Ja. Det hun har gjort det nå har vært ganske populært. Ja, kjempefint. Tusen takk for at du kom hit, og ha en fin festival videre. Vi kommer straks tilbake med deg.